en typisk nordnorsk 60-sone. Tett bebyggelse, uoversiktlig, gang- og sykkelsti, så klart det skal være 40 her. Ja, ikke minst belysning. Belyst gang- og sykkelsti, rett fram, lite hus. De ønsker lavere fartsgrense. Det er 60 nå, det er snakk om 50. Her har vi 80. Møteplass, et kjørefelt her. Det er ikke to felt vei. Ja, det er fortsatt 80. Her er 80-sone.
Det er trygt å kjøre 80 her, mener de. Jeg har 40. Det er ett kjørefelt. Her er 60. Da kjører vi ned igjen, ned mot 80-sonen.